starter nå med at Helene går på butikken for å kjøpe seg en mango. Og så møter hun da Celine. Og Celine sier hei. Hvordan går det? Jeg har ikke sett deg på årevis. Og da sier jo Helene ja, hei. Jeg kjente deg ikke igjen. Men da tar du mangoen og går. Altså, Helene går med mangoen. Ja. Jeg er sånn, jeg er ikke der. Så kommer Helene hjem. Sorry, hva? Hva er det? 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 Hva er
point of a plot point. Ja, en plot point da. Noe må skje, og noe som skikkelig sånn, det må bli en intrige, for det som er greia med drama. Det tomt som noe som skjer. Det kommer en impulsiv, og så slår det mangoen i bakken. Og så Mosesen! Oi. At det ble for sent til å skulle lage middag, for da hadde det blitt en halv time på å komme seg til ekstra. Så hun måtte, altså de skulle bare gå og legge seg, hun skulle bare komme seg hjem, det ble ikke noe av det. Så den natta, så kom hun og Finn da, og det som skjedde tidligere i butikken, det var at han, Helene tok den siste mangoen. I den bedingen også, for at mange folk er litt mangoer. Det skjedde noe nemlig at Finn kommer igjen, for at han skulle også ha mango. Så han kommer igjen i bestemmelses hus, og var klar til å lete etter mangoen og skrev den. Veldig mange måter, han går inn, og han ser gamlet skap. Han visste at mangoen ikke var der, for at altså, det skapet der er liksom, det er ikke kjølig nok, altså. men i hvert fall, så finner han mangoen. Og han liksom sånn der, nå skal jeg ødelegge for dem. Dette er ikke greit. Hvor mange mangoer har jo dere hele igjen egentlig tatt. Så han tar mangoen og kaster den ned på hokken og knuser den. Og sånn stille og rolig bort. Men plutselig så skal Helene komme og kjøpe noe av de glemt veska seg, skjønner jeg. Så da hører jeg pop på døra. Og Helene kommer igjen. Og Finn forstår jo ingenting. Så han ser skapet igjen. Så han går og gjemmer seg i det skapet. Han blir... Helene går inn i huset og finner veska sitt. Hun ser egentlig ikke mangoen, for den ligger på gulvet, det er sånn knust. Så hun går... Så hun går ut av huset med nokla. Og da går Finn også, men litt mer finlig da, ikke sant, at han går ut. Og så er det denne mango-monologen da. Ja, død! Faen nå!